stemningsgarantien, vi alltid fin. Du ser den kroppen, vi drikker fra koppen. Kun vi vet hva utsikten er fra toppen. Ja, vi elsker dette landet. Det er mai, det er russetid på godt og vondt. Mange har spurt, og ja, jeg skal i år som tidligere reagere på russelåtene 2024. Og i år skal vi gjøre det bedre enn noen gang, for vi har noen kriterier. For det finnes en million russelåter der ute, og for at det ikke bare skal bli hulter til bulter og bare kaos, så kjører vi kun hjemmesnekk. For det er min personlige favoritt. Det betyr at folka basically har vært involvert og lager låta selv, selve russegruppa. Og så har jeg selvfølgelig måttet velge. Jeg har tatt noen av de største, mest populære låtene, men jeg har også tatt noen låter som dere har foreslått. Og hvis du ser hele videoen og finner ut at Isak, du har jo glemt den beste russelåta av dem alle, ta så kommenter i kommentarfeltet. Du kan også følge meg på Instagram og kjefte på meg der også hvis jeg har glemt noe. Jeg heter Ander Isak overalt, så det er bare å følge meg. Og så må du selvfølgelig abonnere, du må bli medlem, du må joine Discorden, gjøre alt det kule shitet. Og ja, før vi starter, jeg skal rate alle låtene og gi dem en karakter som i en tierlist, hvor S er det beste og F er det dårligste. Ok, la oss hoppe inn i det og se hva russen har å tilby i 2024. Vi starter ballet med å ta turen til Eikeli. Nærmere bestemt låta Played 2024. La oss høre. For en player, for en player. Ja, det høres ut som en russelåt. Tja, jeg vet ikke. Er det en god start? Det høres ut som en russelåt, I guess. Ikke så mye å si her. Hils på meg, jeg busker noe nær. Bli min i loungen, du vet den er tvær. Er du har digget til kuken på plass? Skal jeg velge bass eller dødsparkass? Hils på meg, jeg er bussmillionær. Bli med inn i loungen, du vet den er svær. Er så diger, selv kuken får plass. Skal jeg velge bass eller tubsparkass? Dette er oppe med Shakespeare. Den er fin. Jeg tror vi må gi den en B. Det blir B. Neste låt har en interessant titel. Vi skal til Politits. Jep, du hørte riktig. Politits. De er også fra Eikeli. Jeg vet ikke hva som skjer der borte. Stepper inn med min klikk intoksikeret på noe digg. Eikeli, politi. Chicks on me, not to be beat. Magasinet er lada. Skyter skudd, du blir skadet. Ja, vi går opp. Ok, var denne gjengen spist? Eller drukket? Eller shot? Jeg vet ikke. Hæ? Dette var hardcore fra låt 2. Altså, på en russemusikkskala, så føler jeg det her er litt grann kult. Verset er hardcore, og det er jenter. Og det er mye power. Og selv om det er wacky og goofy, så er det ganske sterkt. Er det for drøyt å gå ut med en A allerede? Nei, vet du hva? Jeg kjører A. Politits A. Tror du vi var ferdig med Eikeli? Nei. Det er tydeligvis en million mennesker der. Eller en million russ i hvert fall. De har en låt til. Kjeier ut. 2024. La oss høre. Sa hun nettopp rist på de ballene far din er med? Eller var det jeg som hørte feil? Hæ? Ikke kødd, det er lyrics under det. Kjeier inn, kjeier ut. Rist på de ballene far din er med. Det, ok, sterkt. Det er nok en gang sylskarp lyrikk i disse låtene, men det er vel å forvente på hjemmesnekkelåter. Det står Eikeli på etter, og vi klær det. Stabek, når skal dere se det? Ja, når? Av Eikeli, ja, vi gjør det bedre. Jeg tror ikke jeg gidder å bruke så mye mer tid på den. Det er den klassiske battlen mellom Eikeli og Stabek, tror jeg. Jeg er ikke så interessert i det. Låta er ganske generisk og kjedelig. Jeg tror vi må gi den en D. Det blir ikke bedre enn en D. Vent. Det er enda en låt fra Eikeli. Jeg gir dem alt for mye plass, men det er mye rust der, I guess. Men de saturerer jo markedet. Ja, vi får bare høre på Pirus. Jeg vet ikke, ja, Pirus. Er det glad i Pi, eller 3,14? Ok, la oss høre. Pirus 24, her skal du bli med. Drags i min kopp, så i kveld så skal vi tryne hoppen. Sjekker den burin, ja, du er dripping. Sola din skinner rett over skolen min. Jeg prøvde mitt beste, og late som om at den var fengende. Den var ikke veldig fengende. Beklager. Det var ikke det verste jeg har hørt, men det var ikke bra. Kanskje jeg bare begynner å kjede meg av Eikeli. Men Pirus får ikke mer enn en C. Jeg har til og med ingen referanse til Pi! Skuff. Next up er Jets Nesbrurussen 2024. La oss høre hva de har å by på. Fuck med Nesbru! Folkens, alarm. Eksistensiell krise. Er dette... Stopp. Er det kødd? Er det 07? Er det 07 som er russ?
Det kan ikke være 07-06. Anyway, det alt for... det babyer! Eller det der som begynner å få grått hår. Åh, dette så fælt! Ok? Hey! Jeg skal være helt ærlig, jeg fucker litt med Nesbru. Til tross for at de har femåringer i bussen sin, fucker litt grann med Nesbru. Dette er... jeg vet ikke helt. Jeg vet ikke helt om det er SN da. Men hvis jeg kommer til slutten av denne videoen, og det ikke har vært noe bedre enn dette... Nei, vet du hva? Fuck it! Jeg sier det nå med en gang. Jeg fucker med Nesbru. S! Jeg tror helt ærlig jeg bare sånn sucker for obskure stedsnavn. Men ok, videre. Det vi skal høre nå heter Kiss 2024. Hun er en bergdropple låt, 10 av 10 kiss for show, ruller natt i val. Hun er digg, hun er erfaren, hey. Bassen dunk på STB, du vil danse med de damene. Se på ekle, går det bak ned for STB! Jeg mener, jeg vet ikke helt. Beaten så langt, litt unik. Liker at det er damer med attitude, I guess. Men det er ikke så mange referanser så langt som treffer meg. Det her er Kiss, fuck, alle kan se det. Her er Kiss, fuck, alle kan se det. Du er en bitch, takk. Fjern deg fra stedet. Vi er Stabæk, det er stedet, det går ned for Kiss. Det treffer meg ikke helt, men biten er litt unik. Er det en C? La oss være ærlig. Har blitt anbefalt denne låta Pirelli hjemmesnekk. Tror det er Stabæk? Det er mulig, ja, umulig å finne ut. La oss bare høre på låta. Damene oser av rikdom og ære. Pirelli damene, ja, de du vil være. Kastet terlen, det er 60 vi har. Rull i milfen, ja, du vet det er bra. Byen vår er samlet galt, baby, vi er boss. Nei, ingen er eller fortere enn oss. Rike killer, ja, vi giller. Reser rundt som en ex-spiller. Right, sorry, da ble jeg nesten cancelled. Det er absolutt ikke Stabæk, det er Sandvika. Enda bedre, eller verre. Kommer til. For gjengen min er så omla. Vi fortsatt drikker, danser. Stemning uten vansker. Stemning uten vansker? Det er jo cold bars. Snur hodet hei og glader på 26 damer. Vi tar deg med på racer. Fyll opp den gass og skål. 26 damer? Er det så mange på de bussene her? Det er jo hæ? Hva som foregår? Det er ikke rart disse låtene har sånn 19 forskjellige navn. 53 forskjellige artister. Og det er umulig å finne ut om det er Stabæk eller Sandvika eller Eikeli eller... Akke peiling, jeg bryr meg ikke! 26! Det er for mye. Og sorry, låta er kjedelig. Det. Alright, vi skal over til Oslo. Kanskje Oslo kan gi oss noe bedre. Vi skal starte med Pikenes Jens 2024. Også en låt jeg har fått tilsendt. La oss finne ut om den lever opp til hypen. Føs å sprenge trommet inn, din så jævlig eksplosiv og ny. Super dunker hele natta inn i bussen min. Jeg bak i lansjen, og jeg dame di, og hun er jævlig fin. Og alle sammen klikker når det smener, ses på elden ly. Men jeg begynner å bli litt sliten allerede. Sorry, måtte bare poppe noe Molly. Ok, vi kan fortsette. Hæ? Jeg som trodde jeg hadde kontroll! Jeg trodde det var Oslo! Og så er det Stabæk. Det var sikkert flere folk som var sånn, han sa at det var Oslo, men det var Pikenes Jens og Stabæk. Greit, slapp av! Det er vanskelig å holde kontroll på det styret her. Har jeg tatt en Paracet for ingenting? Nei! Låta er slitsom. Tok seg litt opp i refrenget, det er litt driv i den. Men det blir ikke mer enn en C. Det blir bare C. Stabæk, slutt og mas. Videre nå. Jeg vet ikke hvorfor jeg fikk for meg at vi skal ut til Oslo. Vi skal jo ikke til Oslo enda allerede. Vi skal til Drammen. Noen har sluppet låta Rissetid. Denne har jeg gledet meg til å høre. Ingen her kan gjøre som meg. Charmerer alle som jeg ser er en Rissetid. Ingen her kan gjøre som oss. Charmerer alle uten tvil. Det er Rissetid. Ja, den starter jo omtrent like kjedelig som du kan forvente. Det er Rissetid. Et forutsigbart ordspill, men det er, ja, nei. Føler meg gass, jeg føler meg bra. Sa du ikke vi drar? Ja, det er Karis, eller hva tenker du om meg? Risser du, så risser jeg. Risser du, så risser vi. Baby, dette er Rissetid. Nei, sorry. Det her traff meg ikke. Det er kanskje Rissetid. Risser du, disser meg. Risser hei på deg. Sorry, Drammen. Det blir en D. Det blir en D for Drammen. Og hva er vel bedre enn Drammen? Det må være Horten. Ingen vits å skippe. Det skal ikke ta lang tid, jeg lover. Så få noe hender opp. Gutta ifra Horten, vi
Ja. Ikke sant? Jeg tror det var nok oppmerksomhet på Horten. Jeg tenker vi gir det. Det blir en E. Hadde jeg hatt en H, så skulle dere gjerne fått den. Det er egentlig crazy at det ikke blir en F, men dere skal få en E. Ok, neste er også en gjeng jeg har knyttet en del forventning til. Vi snakker selvfølgelig om These Butts. Du hørte riktig. Det er ikke tull. These Butts. Jeg trodde du banket på ekte. Stepper inn. Hva skjer? Folk kaster rumpa på ned. Stepper inn. Hva skjer? We swipe left og vi lev. Det er meg hver gang jeg kommer inn i et rom, banker på, kommer på besøk, og så går jeg inn og så bare sånn, ah, hvorfor er det så mye rumpe som de går opp og ned? Jeg skjønner ikke, hva er greia med det? Er det noen andre? Nei, bare meg? Ok. Er dere klare? Klare for å rope alle rom fra Snodisone? Oslo, Lørnskog, Lillestrøm, Bærum, Bøks, fra zone 2 til sentrum. Ok, nok en gang. Her er det meg som er svak for bare sånn stedsnavn. Du bare sier Oslo, Lørnskog, jeg vet ikke, Lillestrøm var inne der, Bærum. Det var ikke kjempebra, men på denne skalaen som vi er på nå, så får These Butts-gjengen en B. Det måtte nesten være. Next up er Ramperuss. Og helt ærlig, jeg trodde dette var noe sånn her barnehagekonsept, hvor det var liksom barnehage med sånn rampeunger som hadde lyst til å lage russelåt og være med på leken. Men nei, det er ekte, genuin låt i hvert fall. Jeg vet ikke om gruppa heter det samme. Jeg blir bare forvirret av alle disse navnene på russeting. Men uansett, det er en låt som heter Ramperuss. Og den skal vi høre. Du danser med en ramperuss i kveld. En strøken chick. Og du vet hun er det vel. Hva? Allerede? Begynner å bli usikker. Hvis det ikke hadde vært for at det høres ut som en sånn halvveis voksen damestemme. Du danser med ramperussen. Det er litt sånn barnehagestemning over det hele. De holder seg til det konseptet. Det er barnehage over hele stemningen. Oslo V, barnehage, opp og stå. Folket, opp og stå. Nå skal hode, skulder, kne og tå. Hva er det som skjer? Dette faller helt sammen. Snakker vi den første F-en? Nei, vet du hva? Skal få en E, fordi det er komisk verdi i det hele. Så gratulerer, ramperussen E. Og tror du vi er ferdig med Oslo? Nei, det er mer. Det er en låt som heter Slick Back, som også er nødt til å høre på. Så da gjør vi det. Jeg har fri vilje, altså. Men hele videoen er basically selvskading, så hvorfor ikke? Bare kjør på. We will rock you. Altså, det er copyright. Gutta, kom an. Omtrent så originalt man kan forvente av Oslo. For jeg vil leve dette livet av for evig. Da Oslo vet en sted som gir noe mening. For jeg vil leve dette livet av for evig. Da Oslo vet en sted som gir noe mening. Vet du hva, det eneste som gir mening for meg er å skru denne låta av. For å være helt ærlig, Oslo vet sikkert fint, men nei, vi går videre. Vi går videre. Skal jeg gi den en karakter i det hele tatt? Det er en svak F. Det er svak F. Ok, vi er tydeligvis ikke ferdig med Oslo enda. De har enda en hjemmesnekk. Hjemmeslay. Og dette må jo være bra. Ryktene skal til at det er Lea Ben eller noe sånt som synger, og hun er viktig person. Jeg bryr meg ikke. La oss bare høre på låta. Fittel er nå på 50.000. Det er mer enn innbetalingen rett til plussen. Vil jeg putte av noen penger på vei? Er ikke noe gamble når damene er late? Er det noen som har, helt oppriktig, er det noen som har noe som helst peiling på hva det var hun sa? Jeg har ingen anelse. Det er ikke noen lyrics her heller, nei. Advarsel til foreldre. Explicit lyrics. Ok, vi vet at det er explicit. Men vet vi noe mer? Nei. Vent, hvor mange steder kan man egentlig claime som en russegruppe? Nå prøver de å claime Oslo S og V og Ø og E. Ja, det var jo noen annen som claimet, basically. Lørnskog og Lillestrøm og Bærum og hele pakket. Ok, det får gå. Og vi har det skjønt, du henger med den beste klikken. De kaller oss eskedamene. Du går til nå, og du går ned. Vi kikker til med kula vår, ja, takk en shot med en som er på vei. Ja. Ellers en ganske lite spennende låt. Titelen trekker litt opp for det. Jeg synes Slay er gøy. Jeg vet ikke, jeg er kanskje gammeldags, men sånn har det blitt. Uansett, vi gir den en C. Ok, folkens, nå kommer noe av det jeg har gledet meg mest til. For nå skal vi ut av den der østkant-bobla. Nå skal vi hele veien over til Bergen. Vi skal høre på Desperados 2024. Julerunner, og du vet vi skal få det på. Ingen feiter, da må
faen ikke fred å få. Nei. Ikke sant? Vi starter sterkt. Denne gjengen henger ikke med noen feite damer, for da er det ikke noe fred å få. Det er jo litt ironisk når du kommer fra Bergen, da. Hvis du kjenner bergenser, så vet du at det ikke er fred å få. Men uansett, nå ta låta for det det er. Faen av russen, de kødde ikke rundt. Det er full bingo. Coke, Molly, Ecstasy, bare putte i refrenget med en eneste gang, litt power bak, og blir en hit. Det gir jo litt mening hvilket kognitivt nivå de ligger på, men for all del, jeg hadde nesten lyst til å si banger, det er ikke en banger. En litt forutsigbar og kjedelig, det blir en D. D for digge damer på Coke, Molly og Ecstasy. Så vi skal holde oss i Bergen, faen av, men dette er noen damer, tror jeg. Vi skal høre på Lady Like. Et rart navn, men la oss høre. Bussen ruller hele natten. Dropp og bli sur om du ikke får plass. Du har sett meg før. Be Lady Like, yeah. Du har hørt meg før. Så jeg kaster deg på død. Bussen ruller inn, og jentene er gassy. Og blir mye robust, den damen sjekker ass. Sa et eller annet om at damene var gassy? Mulig jeg misforstår, men promper de mye, liksom? Er det det de er kjent for? Det er litt skummelt å shake assen, spør du meg. Da går det fort galt. Ok, jeg har barnehagehumor. Synes det er litt gøy at det er gassy damer som shake ass. Vet du hva? Vi gir dem B. Vi skal holde oss på Vestlandet. Vi skal ut av Bergen, ut av Storbyen, til Molde. Og låta Game 2024. Når vi kommer inn i rommet, blikket dere går opp, og flaskene blir tomme. Altså, dette er jo... Jeg vet ikke om jeg bare har lave forventninger til Molde, sånn generelt. Men det starter sånn relativt ok, i hvert fall. Wrist it, kiss it på banen 5. Make sure you don't miss it. Squirt, squirt! Squirt, squirt! Hva? Hæ? Hvorfor? Var det bare random, eller var det noe ikke catcha? Jeg mener, ja, det er litt wack, men det er det på en måte alltid i disse hjemmesnack-låtene. Alle ut på gulvet, følg med hva vi har å gi. Trine Deli Kleve. Trine Deli Kleve-referanse. Stort pluss. Det blir en B. Gratulerer. Ok, vi skal bevege oss videre til Trondheimsrussen. Jeg tror det er Trondheim. Det er noe trøndere i hvert fall. La oss bare høre. Jentene kommer inn, du vet at vi vinner. Stemningsgarantien, vi er alltid fin. Du ser din kroppen, vi drikker fra koppen. Kun vi vet hvordan utsikta er fra toppen. Alle snur på hodet når MP. Ok, jeg klarte ikke å få med meg hva de sa engang. Og det har ikke med dialekten å gjøre engang. Bare ble så satt ut når de starta. Alle opp på bordet, vi vil se historie. Dampe er utrolig. Det er historisk greva, det er det. Men det er morsomt, det blir en E. Ok, jeg tror jeg sparte beste mot slutten. Vi skal over til Peak Performance. Og låta heter Pedogutt, tror jeg, kanskje? Jeg vet ikke. Åh, hvor er det godt en prall, nå. Dumme, eller? Ja, skal du løpe her i versen mitt. Kjører deg jo nesten. Peak performance, ut og kjø, regjen går, TV dør. Vet ikke hva som skjedde, at vonde var med ruta. Var nok derfor jenta spruta. Dro de andre, potter du rusa. Tok lang tid for å være ned med trusa. Nå kan vi ta, så vi er ferdig med korona. 07 jenta, dere er i faresona. Vent, dette var Fun & Games med 07? Er ikke det en nyfødte baby? Vi alle vet at russmusikk er drøyt, men kom an. Den låta her er peak performance, er peak performance. Sindre er en pedogutt, like bare når låter snupp. Lars er penet allergi, soldat kan han ikke bli. Mats er han som kan jo drekk, store baller, liten pekk. Fyr opp hjulene du får deng. Ok, folkens. Gjengen her har skjønt det. Stabæk, Eikeli, Bærum. Jeg bryr meg så lite om de russlåtene dere. I forhold til det her, dette er kunst. Det er en helt annen klasse. De spiller i en annen liga. Det er vanskelig å ikke gi dem S. Nei, jeg klarer ikke å la være. Jeg gir dem en S. Tro det eller ei, folkens. Det finnes steder nord for Trondheim også. Vi skal til Bodø. Nærmere bestemt Kaos 2024. La oss høre på den. Vi stepper inn. Snusen i løpet så fett er fin. Sipp og brenner vin. Tar en kast 6 fra gjengen din. Klikken er gal. Vi bare drikker hver dag. Bussen klikker som faen. For vi lever. Du vet, jeg har alltid sagt det. Vi bruker uttrykket fette for lite i russelåter generelt. Hvordan hadde samfunnet sett ut hvis fette ble det nye party? Skjønner du hvor jeg vil hen? Dette er endringer som sårt trengs, og Bodø-russen prøver å provide. Gi meg et glass til, baby, men det er fin. En shot til. Ja, selve refrenget gir meg sterk hodeverk, nesten anfall, men de skal faktisk få en B. Det må Bodø-russen være fornøyd med. Vi nærmer oss slutten, men jeg har fått et tips om at det finnes russ i Moirana. Og Moirana er bare et gøy sted. Men hvis du forstår meg rett, det er ikke faktisk et gøy sted, men det er gøy å le litt av, på en måte. Er du dum eller gal? Ned til byen, tøm bar etter bar. Ja, Kingsley er ulovlig.
Ned til byen, tøm bar etter bar. Altså, har de vært i Morana selv? De har ikke mer enn én bar i Morana. Har de det? Har de bystatus i det hele tatt? Jeg burde ikke ha det. Alkohol og digge bitch. Jeg har pølsa i ei hora og ropa etter meg. Sa han nettopp at han hadde pølsa i ei hora? Vi må snart gi oss, folkens. Vi må stoppe. Dette er ikke bra. Dette er usunn. Er sexsalg lov i Morana også? Jeg vet ikke, er det en del av Norge? Det blir en D. Det blir en D på Morana. Kan ikke gi noe mer. Ok, helt til slutt. Vi har vært rundt i mange deler av landet, men vi har glemt Sørlandet. Så la oss høre på overklassen. Kristian Sandrussen sitt bidrag. Nå tar vi mikrofonen, tar ledelsen på skolen, forskerlinja tar over hele jævla regionen. Alt flyter fint når vi ligger i zonen, for i år er det vi som sitter på tronen. Vi er på toppen nå, er her det foregår, overgår selv etter mange skoleår. For vi holder det ekte, jeg kan ikke nekte, vi er selveste definisjonen på perfekte. Er dette ekte? Er dette faktisk ekte? Dette kan ikke være det beste bidraget til Kristiansand. Men vet du hva, det lukter å høre så ut som Kristiansand i en pakke, i MP3-format. Altså, det er nydelig. Nei, vi må gi oss. Vi er nødt til å gi oss. Bare litt til. Vi må høre litt til. Hva er det her for noe? Hva er det her? Hva er det her? Folkens, jeg tror det her er en feberdrøm. Jeg må bare gi meg. Jeg er nødt til å gi meg det her. Tusen hjertelig takk for at du så på. Hvis du likte de russesangene, eller meg som reagerte, gjerne trykk liker. Abonner og de tingene, ellers så kommer den gjengen her fra Kristiansand etter deg, hvis du ikke abonnerer. Kommenter hvis det er noe jeg har glemt. Er du enig, uenig, skriv det. Bli medlem på kanalen hvis du er kul. Ok, vi ses neste video. Ok, abonner. Takk. Ok, ja. Takk for at du så på. Takk for maten. Ha det bra.